はいはいはい。얼굴이 그리스세요? 너무 슬프면 비상벨이 물어요? 그래서 이거 스텝이 안 한테 우시암이 오브에 스웨코비뇨 더블럼 스웨스에 갈서 네, 렉섬 야야야 신나링 나부터 Igår så spurte jeg om hun skulle ned til kveldsmat, og da svarte hun nei, og så spurte hun om noen, og da hadde hun somnet. Men du har ikke tofis? Nei. Nei. Mm. Og det er spes.